Vi begynner med litt dynamisk oppvarming. Walls Great Stretch. Få åpnet godt opp hele kroppen. Når det gjelder øvelsene, så kommer jeg til å vise flere alternativ på de fleste øvelsene. Begynner med letteste variant. Så velg den som passer deg. Første øvelse, knebøy. Fokus på kontrollert. Kjenn at du strammer magen. Press knærne litt fra hverandre. Men du kan gjerne gjøre det tyngre ved å holde noe tungt. Eller ha på en sekk, for eksempel. Alternativ 3 på knebøy er ettbeins. Hold da mesteparten av vekta på det beinet som du jobber med. Neste øvelse, step up på stol. Prøv å holde vekta på den foten du jobber med hele tiden, både på opp og ned. Fokus på kontroll. Prøv å holde hofta så stabil som mulig. På utfall så kan du velge alternerende, altså annethvert bein, eller ta alle repetisjoner på ett hvert bein før du bytter bein. Bulgarsk utfall er alternativ 3. Tyngste av de variantene. Så har vi liggende lårkøl. Du kan ta på deg ullsokkene, eller legge føttene oppå sokkene, sånn som her. Press hofta opp. Prøv å holde kroppen helt stiv og rett, mens du trekker hælene inn mot deg. Hip thrust. Plasser skulderbladene godt opp på stolen. Press hælene ned i bakken. Løft. Hold blikket fram hele tiden. Stram magen litt, sånn at det er rumpa som jobber, ikke brystryggen. Glute bridge eller hoftehev. Plasser hælene ganske nærme rumpa. Press hofta opp. På ettbeins glute bridge, ha fokus på å prøve å holde hofta så stabil som mulig. Og presser opp. Sideliggende hofteabduksjon. Prøv å holde foten rett fram, eventuelt hælen litt opp. Og du jobber enda mer med rumpa.
Hvis du plasserer føttene i bakken, så er det litt lettere variant. Ønsker du litt tyngre, har du strake bein. Og har du en åpen trapp, så kan du også kjøre pull-ups eller chins i den. Push-ups-varianter. Her kan du begynne inntil veggen, eller inntil et bord eller en stol. Ønsker du tyngre, kan du ta på knærne, eller en delt av strake push-ups. Ønsker du en tyngre variant, så kan du ta elevert med da for eksempel hendene på bøker. Diagonal løft. Fokus på kontroll her også. Motsatt arm og bein strekker du rett ut. Kontroll på kjernen. Prøv å holde hofta så stabil som mulig. Litt tyngre alternativ kan du ta med og jobbe litt med magen. Trekke kneet mot albuen på motsatt arm. Kjenn at du bruker magen til å trekke sammen. Bensenk alternativ 1 med bøy i knærne. Fokus på bensenken er å presse korsryggen godt ned i matta og hele tiden holde den der. Kjenner du at korsryggen begynner å skli opp, så tør du heller å heve beina tilbake igjen. Jobbe med å presse ned hele tiden. Har du god kontroll på det med bøyde bein, kan du prøve med strake bein.